der, hvis du har de øynene også, hvis du pusher ut, at den der blir, at den går sånn til at den rundheten som på en måte går, at det går mer åpen. Ja. Hvis du bruker stoppet. Det er åpen. Det er det i morgen. Ja. Det får til.
bara göra så här. Ha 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 ha.